Jeg bruker BookWriter til alt mulig. Jeg bruker det overfor elever, lærere, foreldre, til å lære bort. Jeg lager lærebøker. BookWriter er en utrolig god mulighet til å jobbe multimodalt med videoer, bilder, tekst, tale. Og det kan tilpasses hver enkelt elev. BookWriter er en app jeg bruker veldig mye.